Filmstjernen ble hyllet da MTV Movie Awards ble arrangert i Los Angeles natt til mandag. Emma Watson kunne ta med seg gullpopcorn hjem for sin innsats i The Perks of Being a Wallflower. Bridesmaid-stjernen Rebel Wilson ledet showet. Kveldens mest oppsiktsvekkende antrekk var det Will Ferrell som bar. Komikeren ble kåret til et humoristisk geni og aksepterte prisen i en dress dekket av dollarsedler. Zac Efron presenterte prisen for beste skjortløse opptreden, og kom til prisutdelingen med filmkollegaene Seth Rogen og Danny McBride, som begge kastet klærne på scenen.